Velkommen til kanalen vår. Hvis du er ny her, vennligst abonner på kanalen vår og klikk på ringeknappen for våre kommende videoer. Stormvarsler oppe i Sør-Norge. Statsmeteorologer advarte mandag nordmenn om å forberede seg på noe av det mest styrtende regnværet på 25 år. Et ekstremværsystem kalt Hans var på vei mot regionen, med store deler av fjellområdet mellom Oslo og Trondheim bokstavelig talt i rød beredskap. Dette er en svært alvorlig situasjon, sa hydrolog Trine Heggedal Statens vassdrag NVE til NRK søndag ettermiddag. Alarmnivåene varierte fra gult i området sør for Oslo til oransje i Oslo-området, øst til svenskegrensen og vestover, og rødt for det meste av fjellområdet. Den største faren er potensielle jordskred, og ikke bare i de bratteste områdene. Situasjonen var spesielt bekymringsfull i Sogn og Fjordane, Møre og Romsdal og Sør-Trøndelag. Tjenestemenn ved det statlige jernbanebyrået Bane NOR advarte om at det kan bli nødvendig å stenge nesten alle toglinjer gjennom området, inkludert Bergensbanen mellom Oslo og Bergen fra midnatt. Meteorologene ventet 35 mm i timen gjennom mandag ut tirsdag, mer regn enn Norge har sett på 25 år. Beboere ble bedt om å bare holde seg hjemme for å unngå forventet flom, med mindre de bor i spesielt sårbare områder som kanskje må evakueres. Eventuelle planer om fotturer i fjellet bør utsettes, sa Heggedal. Gutter, jeg håper dere liker denne videoen. Hvis dere liker denne, så abonner på kanalen vår og lik del denne videoen.